Kommunen jobber med å forebygge nettmobbing. Og Kristiansand forventer cruiserekord i sommer. Hei og velkommen til KTV-nyhetene. Mitt navn er Mariann Habbestad. Nettmobbing har lenge vært et problem blant de unge. Kristiansand kommune og flere skoler jobber effektivt med forebygging ved å informere om konsekvensene. Dagens ungdom bruker mer og mer tid på sosiale medier. PC-en blir både brukt på skolen og på fritiden, noe som kan medføre nettmobbing. Jeg synes det er veldig dumt å mobbe, og de har egentlig ikke noen grunn til å gjøre det. Elevene er selv klar over noe av grunnen til nettmobbing. Fordi at det er ikke voksne der og ser på hva vi skriver. Og det var nettopp mobbing på nett som var blant temaene hos oppvekststyret denne uka. Politikerne mener ungdommen må følges bedre opp. Noen kjøper iPad til barna sine uten å kunne bruke dem selv. Og det synes jeg er et veldig viktig tankekors og noe å tenke over da. At en bør faktisk ha innsikt i det som barna og ungdommene driver med. Det er ikke bare foreldre, men også skolen som må følge opp elevene sine. Lærerne har jo også akkurat den samme oppgaven. Nettopp med å ha en holdningsskapende arbeid til dette og advare mot hvilke konsekvenser nettmobbing kan medføre. Samfunnets skole her i Kristiansand er blant annet en av de skolene som jobber for å forebygge mobbing på nett. Hvert år på våren så deltar de i en undersøkelse som et senter i Stavanger står for, eller Senter for atferdsforskning, som går på mobbing med våre skoler. Og der spørres de både om mobbing i forhold til bruk av mobil og internett. Rektoren er klar over at problemet vil utvikle seg. Ja, men vi må være forberedt på at dette vil øke, at det vil komme mer av det i fremtiden. I sommer er det ventet nærmere 100 000 cruiseturister til Kristiansand, og det er flere enn noen gang før. Denne uka la et av verdens største cruiseskip til kai. En gigant har lagt til kai i utkanten av Sørlandshovedstaden. Noen båter er kanskje ute på sjøen for å prøve å yppe seg mot det 15 etasjer høye skipet, men det forblir uten hell. Dette er det største cruiseskipet på norskekysten nå i sommer. Og så er vi så heldige at det kommer til Kristiansand. Over 5500 passasjerer og mannskap besøker den flotte regionen vi bor i. Det 338 meter lange skipet har blant annet en innendørs handlegate, flotte restauranter, en isbane for kveldsshow og en helt egen TV-stasjon. Det er veldig viktig for regionen, og der har Kristiansand havn et ansvar. Det er masse mennesker som har lyst til å oppleve Sørlandet og landsdelen vår, og legge igjen masse penger til oss, så vi kan bygge Sørlandet enda bedre. Denne dama jobber med turisme, og kan bekrefte at cruiseturismen er viktig for hele landsdelen. Det betyr mye for disse her stedene som får besøk, og i dag har vi hatt ute 15 turer, altså folk som har reist på tur med buss eller med båt. De har vært i Mineralparken, de har vært i Søgne, de har vært på Vest-Agder-museet, de har vært i Lillesand, og de har vært ute med Morten. Og noen har også vært på gåtur på Odderøya i dette været. MS Independence of the Seas er blant de første av cruiseskipene som kommer til Kristiansand. Men i sommer ventes det stor trafikk på kaia. For i sommer så har vi anslått at hvis båtene har det antall passasjerer ombord som de sier på forhånd, så har vi 85 000 passasjerer. Og så er det pluss mannskaper, det må man også huske på. For de går også i land, og de bruker også penger, og de handler. Så det er langt over 100 000 som kommer i land her. I går begynte den populære festivalen Øygårdsspill på Flekkerøya. Det er en kristen musikkfestival for folk i alle aldre. Festivalstyret håper på nærmere 5000 besøkende i løpet av helga. Hvorfor tror du det er så populært for unge å komme her? Vi prøver å holde en veldig lav terskel og veldig høyt under taget, sånn at folk på en måte skal komme uten noe forventningspress. I tillegg så har vi et eget miljøteam som skal på en måte være med og skape stemning og se folk. Og, ja. Hvorfor skal folk komme ut på Øygårdsspill? Det er rett og slett for å få en utrolig bra opplevelse, få nye venner, bli bedre kjent med Gud og høre masse bra musikk. Utrykningspolitiet mener at den nye tunnelen mot Vågsbygg innbyr til høy fart.
Flere har allerede mistet lappen i tunnelen. Det var i denne tunnelen mot Vågsbygd politiet utførte kontrollen som fratok 15 personer førerkortet. Det var en kontroll på 3-4 timer hvor de da beslagla 15 førerkort gjennom tunnelen. Politiet har en klar formening om hvorfor bilistene fristes til å bryte fartsgrensa. Ja, akkurat den strekninga i tunnelen, så er det jo fordi at det er en ny tunnel med en veldig bra utforming og bra standard på selve tunnelen, som gjør at farten da gjerne går opp. Taxinæringa i byen har også opplevd råkjøringa og bekymra over trenden. Egentlig ja. Men samtidig så er jeg veldig klar over at det er vanskelig å holde riktig hastighet ned gjennom bakken der. Men at det er blitt sånn som det er blitt, det er bekymret, ja. Men det er ikke bare yrkessjåførene som har opplevd andre trafikanter med høy fart. Senest i går, jeg holdt stort sett fartsgrenser, men i går så kom det regn i, jeg vet ikke hvor mye han hadde, men kom godt god fart forbi meg. Yngvar Aas fra politiet vil ikke utelukke flere aksjoner for å ta fartsspillene. Nei, det kan jo bli flere kontroller selvsagt, som utrykningspolitiet hadde nå på søndag. Det skal vi ikke se bort ifra, det kan komme i nærmeste fremtid. En drøy måned har gått siden flyselskapet Fly Nonstop startet sine flygninger fra Skjevik. Som spådd fikk flyselskapet en tøff debut, og denne uka så det seg nødt til å endre på destinasjonene. Fly Nonstops første og eneste fly har nettopp landet på Kjevik lufthavn. Selskapet har hittil hatt lavere passasjertall enn de hadde håpet på. Likevel er ikke salgssjefen bekymret. Nei, jeg kan ikke være bekymret. Jeg har ikke tid til å være bekymret. Jeg må bare se fremover. Så må vi bare gå fremover i skoene, og så må vi angripe. Sånn er det. Fly Nonstop må ha 60 personer på hvert fly for å gå i overskudd. I dag har de kun 30 i gjennomsnitt. Det betyr at de må ha 53.040 sørlendinger ute på reise hvert år. Det er nesten 20% av alle folk som bor på Sørlandet. Salgssjefen mener de kan nå målene sine når de har fått litt mer luft under vingene. Og folk som har drevet med dette lenge, de vet at det tar flere måneder å få i gang en rute og bygge opp en rute, for dette har jo også med vaner til folk. Og så har vi måttet justere litt i forhold til de målene som vi hadde selv. Bjørn Kjos, han har sagt at det er kun de store flyselskapene som kommer til å overleve. Hvordan skal dere klare å overleve? Om han mener at de største skal overleve, ok, så får det være hans påstand. Men han begynte et sted han også, og så må vi få lov til å prøve å jobbe dette opp, sånn at folk blir trygge på oss, og at produktet blir enda bedre. Fra mandag av kan det nyutsprungne flyselskapet vokse seg enda større i form av en økonomiansvarlig. Det har ikke Fly Nonstop hatt til nå. Nei, vi har ikke noen per dags start, så har vi ikke noe på økonomi. Det er mye arbeid, og nå får vi jo masse inntekter, og vi har mange utgifter, så vi må ha en økonomimedarbeider som får kontroll på dette. Det var alt vi hadde i KTV-nyhetene. Men bli sittende, for nå kommer Pia Lucie Skånes med magasinet.